Vi er her for å dele ut prisen for beste event eller sportssending. Ja, og TV-året som har gått, har gitt oss mange gode musikkopplevelser. Og kanskje ikke helt tilfeldig da at tre av de nominerte i denne kategorien er konsertbegivenheter. Men det er også en sportssending, et sportsevent, som er nominert. Mats og Erling har vist at ikke bare er de charmerende og morsomme, men de kan bære et helt program. Og de nominerte er... VG-lista topp 20 rådhusplassen, produsert av Monster for NRK. P3 Gull 2015, produsert av NRK for NRK. Special Olympics Mats og Erling i LA, produsert av Empo TV og NRK for NRK. Nobels fredspriskonsert, produsert av Byrå og Warner Bros. Norge for NRK. Og vinneren er... Special Olympics Mats og Erling i LA. Special Olympics Mats og Erling i LA er produsert av NRK og Empo TV for NRK. De to humørspredende Erling Dueberg-Seth og Mats Soli fra Empo TV var programledere for dette programmet, som var en oppsummering av sommerlekene for utviklingshemmede i Los Angeles i fjor sommer. Fy flate, altså. Hvor skal jeg begynne? Dette gledet mitt utviklingshemmede hjerte veldig mye. Takk skal du ha! Dette var virkelig en stor overraskelse. Eller som Leif Juster ville sagt det, mot Nordbant! 37 mil nordover, litt av øst oppover, finner vi Los Angeles. En liten fjellbygd under himmelvervingen, Sjølberga med både dampbistri og campingplass, lokalavis og egen TV-sender. Fritt for vær og vind. Fritt for vær og vind finner vi Hollywood-skiltet. Og sant å si så er det bare de to NRK-reporterne Mats og Erling som finner litt opp med videokameraer og håndholdte mikrofoner. Mats og Erling bærer frakk med hjemme på TV-mønster. De er aktive fargeblinde, ustørre ganglaget og kommentert sport på NRK en rekke ganger. Stort mer er ikke å si om de to kara.